Denne boken et frihetsmanifest. Det en hyllest til demokratiet, til friheten som demokratiets målestokk, og til det stolte, selvstendige, forstandige mennesket som ønsker å være herre i eget liv, og som har evne til å håndtere frihetens mange velsignelser og vanskeligheter. Her i dag så vil jeg konsentrere meg om 3 temaer som jeg mener relevante i en norsk sammenheng. Og mitt utgangspunkt for det at det norske systemet som et veldig sterkt statsdominert og statssentralisert politisk system. Et system hvor staten overmåte sterk, økonomisk, sosialt, kulturelt, hvor andre institusjoner og andre aktørgrupper svake, underordnet staten, kanskje også underdanig i forhold til staten, hvor staten ikke har noen likeverdige konkurrenter, kontrollører av statsmakten, og hvor staten enerådende. Staten og statens institusjoner enerådende i å produsere nasjonens ledelse. Dette systemet har jo fungert forholdsvis godt for det norske samfunnet, men likevel, etter min oppfatning, et usunt system. Det usunt fordi det på den ene side ikke blir ledelse nok. Det blir ikke trøkk nok for omstilling og modernisering. Og det usunt fordi en sterk stat, selv en så velvillig og omgjengelig og godslig stat som det norske, alltid en fare. Jeg mener selvfølgelig ikke at vi i morgen kommer til å våkne opp og finne at vi lever under en despotisk stat, men det forhold i det norske systemet som ligner på det den kloke Alexis de Tocqueville for nesten 200 år siden beskrev som mykt despoti. Det en oppgave i Norge, etter min mening, å gjøre dette systemet mer pluralistisk og å føre noe bedre kontroll med statens overveldende makt. Mitt første tema forskningspolitikk. Mitt første tema her i dag forskningspolitikk. Og i fremtiden så det kunnskap og menneskelig kapital vi skal leve av, og da forskning selve grunninvesteringen. Og i Norge investerer vi lite i forskning. Det ikke noe oppsiktsvekkende å si det, det enighet om at alle som observerer feltet. Forskningsfeltet et eksempel på hvor vi ser at det lite trøkk. Det et felt hvor vi ikke får til det enighet om at vi burde få til. Staten nærmest enerådende som mesen på feltet gjennom Forskningsrådet, og her styrer staten sterkt gjennom prioriterte forskningsprogrammer. Så ikke bare det lite penger til forskning, men det veldig lite til fri forskning til det som initieres i forskningssamfunnet selv. Så det et frihetsproblem her, og det viktige området akademisk frihet, hvor vi lever i et system med, jeg vil si, noe innskrenket akademisk frihet. Så på dette feltet møter vi, slik jeg ser det, 2 svakheter i det norske systemet. Vi møter en svakhet i effektivitet. Vi får ikke til det enighet om at vi burde få til. Og vi møter en svakhet i frihet. Akademisk frihet en veldig viktig del av frihetssystemet totalt. På dette feltet, etter min mening, så ligger løsningen ikke hos staten. Overhodet ikke hos staten. Men det ligger i det private næringslivet, privat side. Og jeg ønsker i dag å være med på å oppmuntre og utfordre ledere i næringslivet, og med ledere i næringslivet mener jeg de som har seriøs kapital å rutte med. Ledere i næringslivet til å gå sammen og etablere i Norge et privat forskningsfond, helt uavhengig av statlig medvirkning, helt uten statlig medvirkning. Men i samme format som Statens forskningsråd. Et privat forskningsfond som skulle være orientert mot fri forskning, mot grunnforskning, mot teknologisk forskning og mot naturvitenskapelig forskning. Og altså med privat utgangspunkt og initiativ
og helt uten statlig medvirkning. Og det er to formål med dette forslaget. Det ene er at med det systemet vi har, så blir det ikke nok investeringer i vår fremtid. Vi kan si at staten burde gjøre det, men det vil ikke skje. Og det andre er at det ville være et viktig bidrag til å gjøre Norge mer pluralistisk, og å vri det norske systemet over fra et system hvor det er staten alene som står for ledelse, til at det blir et mer kombinert system med kombinert og noe konkurrerende ledelse. Forskningspolitikk. Mitt andre tema i morges, det er kommunene og det kommunale demokratiet. Og det er beslektet med det første, fordi lokal makt er helt avgjørende som kilde for kontroll med statens makt. I nesten alle de etablerte demokratiene, og også i Norge, så svekkes det kommunale styret. Dette var et hovedtema i den norske makt- og demokratiutredningen, og etter min oppfatning et helt riktig tema. Selvfølgelig er det, og vil det være, masse lokal forvaltning, men det blir mindre lokalt styre. I Storbritannia, som ikke er langt fra det norske, fra oss i Norge, så er lokalt styre ikke bare utsatt, men avviklet. Kommunene i det britiske systemet er nå forvaltningsorgan under statlig ledelse og uten egen styringsevne. Det er altså ikke bare utsatt, men det er avviklet. Regjeringen arbeider med en stortingsmelding om kommunalt demokrati, og ære være den for det. Jeg vet ikke riktig hvor langt den meldingen er kommet. Men den meldingen vil kunne være det viktigste arbeidet om norsk demokrati i dette 100-året. I den meldingen vil det selvfølgelig stå mange pene ting om kommunene. Men når den skal leses, så bør man lese under alt det pene som vil stå i den meldingen, for å se om det som beskrives er desentralisering av makt, av myndighet og av ansvar, eller om det som står under er fortsatt sentralisering. En grunn til at kommunalt styre, om ikke kommunal forvaltning, men kommunalt styre er utsatt, er at det er interesser både på sentralt og lokalt hold som drar i retning av å gjøre kommunene til forvaltningsorgan fremfor styringsorgan. Både på lokalt og sentralt hold. Dette er ikke overgrep bare fra sentralt hold, det er også bevegelser på lokalt hold i kommunene selv. Derfor, etter min mening, så trenger det kommunale demokratiet i et demokratisk system sterk beskyttelse. I det norske systemet, etter min mening, trenger det kommunale demokratiet grunnlovsbeskyttelse.